God aften, og velkommen til dette programmet som skal presentere videotilbudet til BBC og Nonstop Video. Det skal vises klipp fra en rekke forskjellige TV-programmer, og vi skal begynne med John Cleese og Hotell i særklasse. Deretter skal vi vise et klipp fra legenden om Kong Arthur. Ja, jeg skjønner faktisk ikke hvordan programledere som er større enn meg får plass inn i disse TV-apparatene. Ja, tenk bare på Erik Bye, for eksempel, som svetter seg med alt mulig.